Man. Okay, there it Free for is. all. Free for all. Okay, I try Mission begins here, now. but Remember I your don't training. know if it go. Oh! I can feel it in my balls. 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 I have a feeling they are coming. Okay, not there. Nice! Oh yes! Thank you for walking into my sight. I am so weird. Oh! What the? Yes! Hello. Ah, if only I could do it better, man. Okay. Enemy recon aircraft observed. Yo. I said I'm a getter. Bomb. That's just cute. Really? Bomb. Take the snapping or something. I sent a. Ah, creep on. Right. Oh, yay. Awesome. So, set up a stream and then. Dæven, så måtte jeg fikle med telefonen. Ah, faen, så hørte han bakfra. Åh, double kill!
Yeah, leg shot. Herregud, jeg er ved bunkersen på Point of Hawk og løp frem og tilbake for å se om jeg finner noen. Enemy bomb incoming! Get cover! Ah! Ah, hvor han kom fra? Satan, så han meg. Han var på siden. Men... dæven hvor bra våpenen har blitt, faktisk. Jeg synes det i alle fall. Åh, oh, shit! Det der... var idiotisk. Hvordan våpen bruker du? Incoming enemy artillery! Get to cover! Hvordan er det gøy? Åh! Ah, faen. Så var det en jævel der. Oh, wow, den der var jeg heldig med. Han nesten drepte meg. Oh, wow. Åh, herregud. Så jeg tok en test og se om hvilken våpen som har blitt gjort om. SMG'en har i alle fall blitt... de har endret på sprint-out-timing! Herregud. På hvilken våpen? Det spørs hvordan. Oh yeah! Fall back! Retreat! Retreat! Åh, 18-13!